folk de angriper da? Nei, det kjempespennende! Jeronimus har gitt oss en pære, større enn vi klarer å bære. Jeg har aldri sett på maken, ikke en gang da jeg så mamma naken. Hæ? Har du sett moren din naken? Ja, elefanter bruker ikke klær. Men hun kunne vel ha dekket seg til da med et laken? Niks, slik er ikke elefanter. Hun var naken. Naken, nei, naken! Æsj, så pinlig! Det er da ikke pinlig. Nakenhet er helt naturlig det. Men uansett, hva gjør man med pærer? Vi må ringe en lærer. I hvert fall noen som har troen. Helst en ekspert, for selv vet ikke en fjert om pærer. Liker de fargen gul? Eller velger de blå? Hvor gamle er de når de kan gå? Hva ønsker de seg til jul? Politi, brannvesen og Norge rundt. Fylkesmann og sysselmann og barneombud. Og eksperter overalt i bygd og by. En pære har invadert oss, stor som fy. Vi trenger hjelp, vi trenger hjelp, vi trenger hjelp. Vi trenger hjelp, vi trenger hjelp, vi trenger hjelp. Vi trenger hjelp, vi trenger hjelp, vi trenger hjelp. Vi trenger hjelp, vi trenger hjelp, vi trenger hjelp. Vi trenger hjelp, vi trenger hjelp, vi trenger hjelp. Doktor Pippenipp, professor Glykose, vi kommer fra Atominstituttet. Vi har kommet for å sjekke hva dette her kan være. Og se der, ja. Der, ja. Opp, inn, der. Og skru så litt opp. Ja, der, ja, ikke sant? Og jeg fatter ikke. Og inn der, og hei, hei, der, og våre undersøkelser vi